Morgen, morgen alle sammen. Nå har vi kommet til episode 26, og vi skal ha tre referater i dag. Sjømannsforbundets kvinneforening hadde møte 22.4.64 i Folkets hus. Formannen åpnet møtet, ønsket alle velkommen. En sang ble sunget. Referat fra forrige møte, opplest og godkjent. Det ble opplest takkebrev fra Hilda og Lars Aksnes for julegaven de har fått. Et skriv fra Arbeiderpartiet om bidrag til tombolaen de skal ha. Vi ble enige om å gi en gave til ca. 20 kroner. Skrivelse fra A-lotteriet, men det lot vi være. Skrivelse fra det norske Arbeiderpartiets kvinnesekretariat. Vi kom til at det ikke var noe. Vi ble enige om å gi en kake til kvinneutvalget til 1. mai. Representant til årsmøtet AUF blir Borghild Ørjansen. Fru Jordal serverte kaffe. 14 medlemmer var til stede. Loddsalget innbrakte 24 kroner. En sang ble sunget. Formannen sa til slutt at alle måtte møte opp 1. mai. Det hyggelige møtet sluttet ved 11-tiden. Og så har vi dagens andre referat. Sjømannsforbundets kvinneforening hadde møte i Folkets hus 20.5.64. Formannen åpnet møtet, ønsket alle velkommen. En sang ble sunget. Referat fra forrige møte, opplest og godkjent. Det var ikke noe skrivelse, så praten gikk. Vi ble enige om å ha festmøte neste gang, da to av medlemmene skulle på tur siste gang vi har møte. Fru Ekholm serverte kaffe. 9 medlemmer var til stede. Loddsalget innbrakte kroner 13,25. Til slutt ble det sunget en sang. Det hyggelige møtet sluttet ved 11-tiden. Og så har vi dagens siste referat. Sjømannsforbundets kvinneforening hadde møte 3.6.64 i Folkets hus. Formannen var ikke til stede. Fru Ekholm åpnet møtet, ønsket alle velkommen. En sang ble sunget. Referat fra forrige møte, opplest og godkjent. Det var ingen skrivelse, så festmøte ble det. Det var mye deilig mat på bordet. Fru Arnsen serverte kaffe, så alle koset seg. 11 medlemmer var til stede. Loddsalget innbrakte 20 kroner. Til slutt ble det sunget en sang. Fru Ekholm ønsket alle en god ferie. Det hyggelige møtet sluttet ved 11-tiden. Takk for nå, alle sammen. Ha det godt!